Halla folkens, navnet Tommyboy, og velkommen tilbake til Need for Speed Underground. La oss fortsette. Vi har en time trial her nå, Dead of Night. Want another unique upgrade? I'll give you one, but first, you gotta win. Slate, no one else is on the road. You have 2 minutes and 7 seconds? No. To get there, Samantha will be gone. Alright, da prøver vi på det. Det eneste jeg endrer på bilen nå, innsist var bare at jeg endret litt på lysa foran og bak. Jeg er ganske fornøyd med bilen min, altså, selv om kanskje noen synes jeg ser litt kjedelig ut, så jeg liker ikke å ha så mye greier på bilen min når det kommer til decals eller hva noe enn det heter for noe. Men det er ikke veldig godt å bare, ja, ha en, bare en svart bil, rett og slett. En svart på bil er veldig kult. Vurderte, eneste at jeg vurderte å putte på en drage. Som en sånn vinyl-greie, da. Egentlig det eneste. Den bilen her har jeg brukt helt fra starten også, og det synes jeg er litt kult. Det er kanskje noen som mener at jeg burde ha byttet ut bilen med en som er bedre hvis det er så raskere, men... ja, den må jeg ta på. Krasja midt i den. Det var ikke så bra. Ok. Vi prøver igjen. 2 minutter og 7 sekunder. Jeg vet ikke hvor kjapt jeg er nødt til å gjøre det i denne, men satser på at ikke jeg trenger for mange forsøk. Jeg føler ikke at jeg er rusten. Oh, Jesus. Ja da. Fortsett å kjøre, please. Takk. Jesus, det var ikke en så lur snarvei å ta. Banen her er jeg ikke så veldig vant med, heller. Den snarveien igjen. Prøv da bare å krasje i den der nå. Åh, oh, faen. Jeg vet ikke hvordan jeg legger den. Akkurat peiling, jeg prøver ikke å kikke for mye på tida, for da blir jeg stresset. Bare kjøre så godt jeg kan, og så er det forhåpentligvis nok. Faen, jeg har langt igjen, ass. Men jeg må bruke noe boost og sånt etter hvert. Åh, jeg skulle den veien plutselig! Åh, faen! Der var jeg vant med at jeg skulle til venstre. Bruker jeg boosten der. Deilig at ikke det er noe trafikk her, da. Det hjelper veldig. Det hjelper definitivt. Prøver ikke å se på tida. Ja, den frister jeg veldig å se på tida der. Men jeg får la være. Jeg kikket på tida. Det var ikke lurt. Crap. Håper jeg ligger bra an. Åh, crap. Nei. Nei, jeg får fullt stopp der. Nei, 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 nei. Og vi er rett der, vi er rett der. Come on. Åh, damen. Nærmere ned kommer du ikke, ass. Nå snakker om millisekunder. Åh, fy fader. Jeg måtte krasje på slutten nå, da. Great driving, Samantha has offered you a choice of one of many unique vinyls. Return to the race map to collect your reward. En vinyl, ja. Nice. Spent på hva vi kan velge mellom. Samantha's custom, ja. Litt sånn torden i huleste er det oppe der. En fyr, en litt sånn gangsterfyr som har noe elektrisitetsgreier, tror jeg. Helsike er det! En rakett? Det ser ut som det er på siden i hvert fall, men... Fuck. Da er det en slange, ja. Python-slange. Hater-slanger. En slags robot, ja. Noen Transformers, nesten. Jeg har vel en sånn fra før også. Går du bak på bilen i tillegg. Ja. Da er det en superhelt dame. En drage til.
Den var kul. Nummer 6, den kan hende jeg må skaffe, altså. Nummer 7. Vet ikke hva det der er for noe, men greit. En engel? Oi, og plutselig på den andre siden så var det noe helt annet. Det var litt kult at det var to forskjellige sider av det, liksom fint på den siden, og så bare, oi, dæven, her var det mye greier på den andre siden. En slags drage til, ja. Jeg vet ikke om jeg kan unlocke de her senere, eller om de liksom, det er bare en sjanse jeg har til å få tak i de her, jeg vet ikke. Okay, 10 stykker. Jeg likte faktisk nummer 6, ja, så jeg tror faktisk jeg skal gå for den. Den dragen var kul, den kan jeg faktisk bruke også. Yes. Vi tar den, nummer 6. Som jeg sa tidligere, jeg vurderte å ha en sånn drage på siden. Det er bra ut, det greiene der, tror jeg. Ikke det? Vi prøver å bruke litt, så ser vi om jeg heller vil bytte tilbake til bare svart bil, liksom. Turnering, ja. Rush hour. Battle it out over 3 laps with heavy traffic. Oh, shit. Traffic. Jeg har fullført 69. Jeg er fortsatt så langt unna. Vi har så mange forskjellige ting å gjøre enda. Det er helt... Jeg blir aldri ferdig med det spillet her. Og som jeg sa tidligere, det er ikke noe hast, men det er liksom... Jeg har jo andre spill jeg vil gjerne komme til også, da. Men det er jo moro å spille det spillet her også, for jeg har tenkt på det mens jeg har vært på jobb også, at det frister å spille det spillet her og sånt da. Jævlig kule biler. Holy fuck. Men jeg skulle til å si, det var en snarvei der. Opp! Men jeg skulle til å si, den tror jeg ikke jeg kan kjøre ned. Åh, ja da! UPS-bilen er tilbake. Hadde det vanskelig. Prøv bare å kjøre fremover igjen nå, oi. Krappesving her. Det er på nesa. Jeg klarer alltid faen meg på nesa hver gang jeg skal spille det spillet jeg skal kjøre, ass. Jeg vil ikke ha trafikken imot meg, så da kjører jeg heller her. Åh, fuck you! Siden det er turnering, så er det vel... What the fuck? Siden det er turnering, så er... Fy faen, hvorfor er det jeg som kommer verst ut av det greiene der? Fytti faen. Siden det er turnering, så er det vel 3 res. Er det en som er på 4. plass nå? Det var på 6. plass, ja. Blokkerte veien så jævlig for meg, så er det jeg som... Grinder opp på han, liksom. Hater jeg å være bak noen her, for de lager så jævlig røyk. Det er ikke en dritt. Nei, å faen, hvorfor kjørte jeg den veien her? Å, crap. Å, jeg vet ikke hvorfor jeg kjørte her! Jeg bytter. Å! Andre plass. En runde igjen. Må nesten bare gjøre det, hente inn en posisjon av gangen. Han kjørte oppå der, han! Der har jeg aldri kjørt før. Åh, please! Så fast. UPS-bil. Nei! Nei! Kødd! Fy faen, han krasjet inn i meg og snurret rundt, så kom jeg på førsteplass da. Fy faen. Æsj. Helsike. Måtte krasje akkurat på slutten da.
UPS-bilen stressa meg, for jeg skulle egentlig bare holde den fila, og så kommer han selvfølgelig rundt hjørnet der, og så... What the fuck? Var det han tenkt? Det var ingen som var i nærheten av han, så kjørte han inn i veggen ved siden av seg. What the fuck? Ja, ja. Åh! Crap. Ja, jeg skulle egentlig ta en av snarveiene, men det ble den veien her i stedet. Tydeligvis. Oh, fucking shit! Er det slink igjen, eller? Han jeg konkurrerte på førsteplassen om i stad. Den delen der av spillet! Faen, inn i noen ræva smug! Svingene er så krappe, og så krasjer du litt, så er du fucked, liksom. Siste runde nå. Ok. Hopp! Bremser, har ikke hørt om de. Tydeligvis. Åh, oh, crap, jeg vet hvorfor jeg begynte å kjøre der, og... Åh. Oh. Ok, nå må vi ta det med ro her. Ta det med ro her! Sier jeg, og så krasjer jeg som faen. Hvor faen er det rett bak meg, han? Jeg har boost, jeg også. Jeg har boost too, motherfucker! Yeah! Raced over! With the camera angle of, yeah. Ok, siste race. Vi fikk andre plass første runde da. Vi ble egentlig sjekket hvordan det gikk med han der... Link for han som kom på første plass sist, men jeg tror ikke det var han som kom på andre plass nå. Så vi får se. Siste race nå, hvertfall. Jæklig til pose. Oi, det var en veldig tung søppelsekk. Sakka han jo ned, for faen. Han var ikke... Han visste ikke hvor han skulle kjøre. Han bestemte seg akkurat... Eller ombestemte seg akkurat i siste liten. For faen. Det er bra at ikke du kan grinde deg over de der kantene der, da. Og så er det bakgatte greiene her, da. Og går det fort! Woho! Åh, oh, dæven! Gikk fort med han også. Hvem nå enn det der er? Åh, oh, dæven! Da var det plutselig fire runder der. What the fuck? Oh. Jeg blir litt stresset her, ass.
Ja, der har jeg krasjet mange ganger. UPS-biler og taxier og hele fuckings pakka. Her er den rett bak meg igjen, ass. Hører han? Nå kommer. Jeg skjønner ikke helt opp, for det er en ekstra runde her, for å være helt ærlig. Det er to runder igjen nå, da. Taxi! Crap. Han tror jeg krasja. Så jeg så riktig på minimappet. Sparer den bussen til siste runde, ja. Hovedmålet når det kommer til sånne bakker er bare at jeg prøver å la være å svinge siste lita, for det kan virkelig fucke deg over. Da snurrer den rundt i lufta, hvis du svinger bare litt rann til en av sine. Det er ikke så greit. Crap. Åh, crap. En som er veldig gira på den første plassen. Jeg vet ikke om det har vært samme person hver gang, men alltid en som ligger bak. Men jeg vant. Her i hvert fall, jeg regner med at jeg fikk en andre plass og to første plasser. Jeg håper at det er nok til å vinne. 2 poeng. Ja, ja. Ja, ja. Vi dominerte. Slink. Nei, slik. Jeg sa slink, men det var slik. Kom på andre plass. Det er 16. Og så Matt, og så Jars. Very nice. You have unlocked 2003 Honda S2000. Kult. A new car. Ja da. Det var mission nummer 70 eller noe sånt nå. Ja, fullført 70 ting. Nå har vi drag race, vi har circuit og lap knockouts, ja, ja. Prøv oss på en drag race, ja. A one-on-one drag race to the finish. Second place is last place. Hvordan var det med de her? Var de litt vanskelige? Vi tar den på medium. Jeg er ikke så glad i slash god på de der drag race, så vi tar den på medium. Er det bare en? Hva? Er det bare en mot en? Åh! Crap! Ah! Plutselig var det halve veien var blokkert plutselig. Det var litt klent. Da ser vi vår skjær. Wow! Dæven. Åh, crap! What the fuck? Woohoo! Dæven, det var... Det var et veldig spesielt drag race, og jeg vet ikke hvorfor det bare var meg og en til, men Stan. Den er super! Total, det har krasjet han da, eller?
have unlocked the following visual upgrade, level 3 roof scoops. In street construction drag race. Kult, kult. Jeg vurderer jo liksom at det en sånn hard mission som det egentlig, å bare prøve å fullføre fullføre i hvert fall 10 ting hver dag egentlig, for som sagt, jeg føler jeg har spilt det spillet så lenge, men jeg har liksom 25% igjen av spillet egentlig, i hvert fall når vi har fullført 70 ting nå da, men ja.